Ja, i dag det første offisielle valggoddagen for Arbeiderpartiet i Bergen, og det har gått veldig bra så langt. Veldig mange folk som har vært innom og spurt om hvorfor de skal stemme Arbeiderpartiet. Kaffen ferdig, ballongene blåst opp, og vi klar for valgkampåpning på Torgallmenningen senere i dag. Så det her tror jeg vi starter med en veldig, veldig god valgkamp. So I wrote this book, I guess that's what they always do. Den første jeg skal presentere, det Terje Onsdag, som vår byrådslederkandidat. Om Terje så kan man si veldig mye. Han veldig grei, han veldig branntilhenger, og han veldig opptatt av at vi skal ha rettigheter i arbeidslivet. Svært viktig valg, fordi at ønsker man mer fellesskapsløsninger, da skal man bruke stemmeretten, da skal man stemme på Arbeiderpartiet. Vi står overfor et veiskille, fordi at faren at vi kan få et mørkeblått byråd i Bergen, som mest opptatt av å selge unna kommunale selskap og mer privatisering og konkurranseutsetting. Den rød-grønne regjeringen har gitt Bergen unike muligheter. Kommune-Norge har fått over 20 milliarder friske kroner i løpet av de 2 årene den rød-grønne regjeringen har satt med makten. Det gir oss unike muligheter. Best av alle. Ja, gode bergensere, gode hordalendinger. Dette blir utrolig moro. Jeg har først alle institusjonene våre, skole og så videre.